Han Okay. var vel et planta da du sa det, nå i. Å ne oh, nei, den smoken her, den var ikke for min. Han har prefiren klar. Selvfølgelig har han det. Men det har jeg jo. Ok, Jomar. Ok. Ja. Oi, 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 ytterlig. Ok. Det der må kjøre play. Ok, det der, jeg vet ikke om det er lov engang. Det der er det syk, altså.